En billig i dag, men nu har jag faktiskt jävligt dålig tid. Så det blir knappt. Klockan är 3. Jag måste köra senast 15:30. Så, jag räcker uppenbart inte att pröva något på, men jag vill bara öppna det och så. Jag kan pröva det på ifall då. Oj. Den är blir varm. Tror du kanske han var lite tynnare i stoffet? Det är en sån lång kjole med en sån split nederst. Kul med enten høye boots eller bare sneakers. Det går sånn å bruke den nå på disse dager i hvert fall. Den er jo glovarm. Men dette da.
sett det her. Nå pysjen her. Pyjamas shirt, ja. Det går kanskje sikkert sinnssykt gjennomsiktig. Men det går bra. I verste fall så blir det å chille hjemme. Men det er jo jævlig sykt. Nå tok jeg et skjorta i large og buksa i medium. Det var vel det som var igjen. Men det tror jeg blir bra. Jeg trodde kanskje det var lin, men det kjennes ikke helt sånn ut. Kanskje det var lin det her. Kotten. Det ser jo litt ut som sånn lin da. Åh, kanskje det. Men som sagt, jeg må bare skyte meg. Så oss prates når jeg har gjort meg klar og sånn. Klarer jo ikke de meg. Men, åh, hva chill. Denne skulle jeg hatt i vinter for å se det sånn. Åh, det er det diggeste jeg hun på. Dritchill. Åh, veldig fin. Nei, men. Hva slags drøm dette er da? Hæ? Åh, fytti grisen hvor digg. Nå tør jeg ikke å slippe her. Jo, det er jo lommer her. Så det går bra. Denne må jeg nesten se om det er i andre farger. Jeg så det hadde beige også, tror jeg. Nei, men nå, men jeg fikk det. Rakk alt uten å ta på mascara. Så det er for å se om jeg rekker parkeringshuset, eller så tar det bare når jeg kjører frem på jobb. Jeg måtte bare kjøre, for det er alltid så rush når jeg kjører på jobb. Klokka 4, eller 3:30. Det er jo folk, da folk skal hjem og til jobb, så det er masse rush. Nå var det ikke så gale, men det er plank i bordet. Det skal være det fremme her. Men jeg rakk i hvert fall det meste da, så det er nå bare mascara jeg la ned i veska. Time flies. Og da var jeg brått ferdig. Her er antrekket, som jeg ikke rakk å vise dere i sted. Så er lilla veske og lilla deksel, og lilla klype i håret. Og så er skjorta fra Chiquelle. Og den har jeg fortsatt rabattkode på til torsdag, tror jeg. Laksa 20 for 20% rabatt. Buksa fra Mad Lady. Da blir det annonser. Mad Lady rabattkoden ligger på Insta, så go check it out. Eller den ligger på Insta fra mandag av, tror jeg. Ja, sjekk ut. Og da stikker vi oss. Da var det brått blitt mandag. Og ganske sent på mandag også, sånn klokka 6:30. Fredagen, så når jeg får den fra jobb, så ja, satt hun mamma og hadde fått besøk. Og satt og drakk pils. Så tok jeg meg pils med deg, og så får jeg til byen. Og møtte Amalie og noen jenter, og så ble det en bytur. Og det la jo lørdagsplanene mine. For da ble jo jeg dritdårlig på lørdagen. Og så skulle jeg ut da også, i bursdag. Være bursdagen til Rachel, Rachel. Så da ble det rett og slett ikke noe vlogging, og i går heller så var det bare sånn, ja, ingenting skjedde. Så jeg hadde jo i grunn tenkt å legge ut vloggen i går, men da får det bli i morgen, kanskje. Vloggen var i hvert fall ikke lang nok til at jeg kan legge den ut sånn som den er. Så nå driver jeg og, vent, jeg skal nå sette dere opp. Driver jeg og rydder. Endelig skal fange motivasjon nok til å gi litt ting. Hadde Zoom-undervisning i dag tidlig. Det var elendig lys da. Hadde Zoom-undervisning i dag tidlig. Så sovnet jeg igjen etter det. Så ja, jeg har ikke gjort en dritt i dag. Men målet i dag er i hvert fall å få tatt bilde nå til et samarbeid som faktisk skal ut i dag. Det er samarbeid med Mad Lady, mine nye absolutt favorittbukser. Og så skal jeg komme med på trening. Om det blir en fjelltur eller om det blir trening, det vet jeg helt ennå. Forhåpentligvis kommer jeg med på trening. Men jeg kjenner at jeg har lite motivasjon i dag. Og så skal jeg jobbe med den oppgaven som jeg har pratet om i flere vlogs nå. Som jeg enda ikke begynt på. Klar for sommerferie, kjenner jeg. Og neste vlog. Tenkte jeg kanskje skulle bli første flyttevlog. For det, nå har jeg fått beskjed om, i dag er det mandag, ja. På fredag så har han sagt at oss mest sannsynlig kan begynne å flytte inn. Det er egentlig på søndag vi skal ta over da, men... Så fremover nå så blir det vlogs i ny leilighet. Ny omgivelser. Stek, det ble sjukt. Alt skjedde så fort også. Klar? Nå. Nå. Ja, den vanlige locationen. Martin er dritgira. Da var det bildet tatt. Antrekket er forresten Chiquelle. Gina eller noe. Og buksa er jo det samarbeidet da. Fra Mad Lady, seriøst min nye favorittbukse. Se hvor perfekt den er. Lengden på den, fasongen og alt. Jeg har den i størrelse 38-30. Også Converse. I love it. Så nå er det bare å ta noen bilder til Story.
Så da tenkte jeg at jeg skulle ha på meg de andre buksene. Altså. Jeg kan ikke beskrive hvor jævlig nice det var, disse klærne her. Altså. Hæ? Se på den her da. Den er med. Perfekt. Lengde og fasong og størrelse. Den er 38-32. Det vet jeg. What? Lagt inn det i vlogget så langt. Og her er bilder som ble tatt. Se, rumpebilder. Ja. Men nå begynner det å bli sent. Klokka er 8:50. Og jeg skal få trent. Og det stenger jo klokka 11, så jeg må bare hive meg noe mat nå, så får jeg trene. Og så i kveld så skal jeg redigere videoen. Jobbe om oppgave. Men først og fremst nå. Skifte til treningsklær. Og får å trene. Åh, så tenker jeg litt lyst til det i dag. Men jeg vet at jeg ikke kommer til å angre hvis jeg stikker. Nå tok jeg en sånn typisk putte t-skjorta opp i sportsbehåen bak. Rumpa må vise deg, ikke? Så tar jeg oss en caps. Og så må jeg ha en bukse ut på shortsen. Skal vi se. Stylish i dag. Da har jeg vært trent. Trent glutes og hamstrings. Tungt, ass. Men jeg har forresten bestemt meg for headset jeg vil kjøpe meg. Det er det han og Martin har. Så da blir det Sony FM1000XM4. Jeg så det var en liten kampanje på deg nå, så det kostet altså 300 billigere enn det vanligste. Så da må jeg jo betale litt selv da, i tillegg til det gavekortet, men det er bra. Og så var jeg på butikken etter trening. Kjøpte meg en Pepsi, to Red Buller til i morgen. Kan være jeg tar den i kveld, for jeg søv så sykt lenge i dag at det... Da klarer jeg kanskje å holde meg våken da, men jeg vil få gjort litt på den oppgaven. Og så kjøpte jeg meg paprika og sånn krydderost. Husker dere den trenden på TikTok for litt siden? Jeg bare fikk sykt lyst på det i dag. Det likte jeg jævlig godt egentlig. Og så drue. Så jeg er litt sånn stolt av meg selv, for jeg hadde egentlig tenkt å kjøpe inn ingredienser til Dirty Fries. Og det er jo sånn det mest usynne du finner. Så det ble drue og paprika. Og smørost. Vi ser det. Hva fanns det for det happet? Er det bedre å ringe på Facebook? Det var bedre nå, da. Ja. På håret mitt. Ja. Jo, det er søtt. Lan. Jeg angrer allerede. Du kan ha lett, liksom. Nei, men nå skal den i hvert fall jobbes. What even is this? Og her med ser det helt idiot ut, Fanta. Ja, måtte legge på en sånn til og med. Men jeg jobber med oppgave. Absolutely not. Skyt meg. Jeg har fått redigert ferdig video nå i hvert fall. Og tenker at jeg avslutter videoen her. Og så blir neste video første flyttevlog. Jeg er fortsatt litt sånn. Skjer det faktisk. Men det skal jo skje. Det blir bare så sjukt. Nei, det gleder meg veldig til. Så å snakkes da. Så håper jeg dere likte denne videoen her. Hvis dere gjør det, gi meg en tommel opp. Så snakkes oss. Okay.